De fleste mestrer hverdagen sin. Noen trenger litt hjelp for å få det til. Uansett livssituasjon har alle behov for meningsfulle hverdagsaktiviteter. Ergoterapeuter arbeider med barn, unge, voksne og eldre som opplever utfordringer med sine hverdagsaktiviteter. Det vil si alt du gjør fra du står opp til du legger deg. Som det å gå på skole eller jobbe, handle, lage mat og spise, kle på deg, besøke venner og delta i fritidsaktiviteter. Ergoterapeuter spør hva som er viktig for deg. Så bidrar vi til mestring ved å trene og utvikle dine ferdigheter. Vi lærer deg å bruke nye teknikker og teknologi og tilpasser aktivitetene og omgivelsene dine. Så du kan klare hverdagen i barnehage, på skolen, på jobb eller hjemme. Sammen finner vi løsninger som passer i din hverdag, til dine vaner og ressurser, til det som er viktig for deg. Målet er et hverdagsliv med innhold og struktur og deltakelse i de aktivitetene som du synes er meningsfulle. Ergoterapi utløser ressursene dine, og det bidrar til deltakelse og inkludering. Det er bærekraftig og bra, både for deg og samfunnet. Ergoterapeuter gjør hverdagslivet mulig så du kan delta og mestre den, uten oss.